Det slutter aldri. Det begynner aldri. Det går og går. Fra morgenstund til middagstid til nattero. 5 millioner kvadratmeter. 100 000 måltider. 10 000 rom. I øst og i vest, der havet herjer, der skogen står i ro, gjør vi hverdagen enklere. Noen tror kanskje det går av seg selv. Men lamper lyser ikke uten pære. Gulv blir ikke rene av å bli sett på. Brød baker seg ikke selv. Ingen vet hva dagen bringer, men noen vet hva som må til. Det slutter aldri.